Vi skal til en annen artist. Alexander Rybak har skullet prestere på høyt nivå mange ganger. Ja, men i dag var han oppe til ordentlig eksamen. Litt sent ute til siste øving før dagens eksamenskonsert. Manager Katrine står klar med oppmuntringene. Nei, det er noe å begynne. For å si det sånn, jeg er 10 ganger mer nervøs nå enn jeg var til Grand Prix. Fordi det her er så mye teknikk. Hvor? Huset han kjenner så godt. For talentfabrikken Barrat Due Musikkinstitutt har vært hans andre hjem sin barndom. Kan vi bare ta det stedet en gang? Det kan hende at jeg bare har kjempemasse nerver nå, men... Tusenvis av øvingstimer og jerndisciplin må til for å nå målet om å bli toppfiolinist. Jeg har jo alt å takke mine foreldre, som pushet meg litt. Fordi jeg hadde sikkert lyst til å begynne på speideren og i fotball og sånn, men de valgte å være litt strenge foreldre og vite, altså slå gjennom som foreldre. Og det er jeg veldig glad for. Det skulle jeg ønske det var litt mer av her i Norge, faktisk. Venner fra Showbiz strømmer til for å få med seg den en time lange eksamenskonserten. Men i dag er det lærere ved Barrat Due og eksamenssensorene han må imponere. Og jeg har store forventninger til at Alexander leverer en veldig spennende og morsom og flott konsert. Han skal jo presentere sine klassiske ting, men han har også noen overraskelser, så vidt jeg har skjønt. Var det bare å vente på dommen. Ja, Alexander Rybak, velkommen hit. Veldig hyggelig å være med deg igjen da, Viggo. Hva ble karakteren her? Jeg fikk A, så det var toppskår. Det er jo egentlig for... Hadde du ikke regnet med det? Nei, det er liksom forbeholdt folk som øver og... uten å dra til Europa en gang i uka, men det er jeg lite skår i gleden. Jeg fikk sånn link rett før sending nå. Det er tre karer som gir meg bunnkarakter. Det er Tom på 22 fra Bergen, Cato Sporsheim på 24 fra Molde og Arne på 25 fra Trondheim. Og i VG sitt kommentatorfelt så gir de meg terningkast 1 og sier at jeg bør legge opp. De sier ikke hva annet jeg bør... Ja, fordi de sier jo ikke engang hvilken annen karriere jeg skal prøve på. Ja. De sier bare at jeg skal legge opp. Men jeg får heller stole på musikkprofessorene, kanskje. Du bør det. Jeg er så glad. Det har jeg øvd lenge til, altså. Hva skal du gjøre nå? Skal du bli klassisk fiolinist, eller skal du være popartist? For meg har det virkelig funket å gjøre en blanding. Men ikke bittelitt av hvert, men at når jeg spiller klassisk, da er det rent klassisk. Når jeg spiller pop, så er det ren folkepop. Så jeg synes at dette her med å... Det er ikke så viktig om jeg spiller i pauseinnslaget i Baku for 120 millioner mennesker, eller i en liten sal på Barrat Due for 100 mennesker. Det viktigste er hva som skjer på scenen, og at jeg gjør det 100%. Jeg synes man aldri skal gjøre noe halvhjertet. Men kan du bli helt topp hvis du deler deg sånn? Jeg kan bli topp på å være en, hva heter det? En forener. Ja. Det er jo for at jeg skal fortsette med min misjon, som er å fusjonere klassisk og pop og andre sjangere og kulturer, så skal jeg jo vise litt av hvert. Ja. Og det er det som er min lest. Det er det, ja. Så du ser deg som en misjonær, du, altså? Ja, som Ole Bull. Jeg er jo kjempefan av Ole Bull, ikke sant? Ja. Men han hadde også mange motstandere som alltid møtte han rett utenfor døra hans og sa «Legg opp karrieren din». Men han hørte heller på de som likte musikken hans. Er du fornøyd i dag? Ja,
særlig i dag er jeg rimelig fornøyd. Du har med fiolin. Du må spille litt fra det du visste i dag. Det er jo kjempeprivilegiet å få spille live i Dagsrevyen. Ja. Men ok, det er et stykke som jeg har laget selv. Lite utdrag. Takk skal du ha. Hva skal du gjøre i tida fremover nå? Spille musikk. Det er min lest. Heter Skomaker. Jeg er trofast mot din lest. Samme gjelder fyllnister. Alexander Rybak, tusen takk for at du kom hit. Så hyggelig å møte deg igjen. Veldig bra.